Programmet presenteres av Mjøsbo, studentsamskipnaden i Oppland, og Trippel M, levende bilder. Mine damer og herrer, ta godt imot Kristine og Vegard! Velkommen til Uka TV. I dag får vi besøk av Ingvild Vadla fra Ingen Grenser. Vi skal også få besøk av Andreas Molden. Han vant gull i ungdoms-OL på sprinten. Og det er jo en veldig stor idrettsprestasjon. Du har jo også gjennomført en ganske stor idrettsprestasjon, Vegard. Ja. La oss se hvordan det gikk når Vegard skulle teste isdans. Hei! Hallo! Hei! Du, nå skal jo du få prøve deg på en vinteridrett. Ja! Du er sikkert veldig spent på hvilken idrett jeg har valgt til deg. Mm. Vi skal nemlig inn her, og du skal prøve deg på isdans. Hæ? Bli med på det! Isdans? Ja. Du sa det var en vinteridrett. Ja, men det er en vintergren, og du kommer til å synes det er så gøy! Nei! Ja, da satt vi her da, og det første du skal få, det er disse danseskøytene. Du, er ikke det dameskøyter da? Det er skøyter som brukes til å danse med, så de skal du få. De er jo veldig fine da. Du står 42 med det. Ja, men det var det største de hadde. Ja, men du... Det er mye morsomt at du får en liten utfordring, synes du? Ja, det er ikke morsommere for meg. Men det er morsomt for meg. Så det er jo det som betyr noe. Vi har en liten ekstra overraskelse. Du skal nemlig konkurrere senere i dag. Mot jenter 16-17 fra Lillehammer. Da får du ha lykke til. Så... Er det du? Ja. Kjempe jenter. Du, vær så snill! Hallo! Hei! Hei! Hei, Vegard! Hei, Benedikte! Velkommen hit! Takk! Er du klar? Så klar som jeg kan bli, kanskje. Bra. Nå er det jo konkurransestart. Ja. Så vi må bare begynne å trene, vi. Ja. Med en gang. Men hun er jo mye bedre enn deg. Hun er mye yngre enn deg. Hun er mye bedre enn deg. Ja, ok. Ja, det er fint. Se pen ut. Husk smilet. Og så går du på figger. Ja, det ser jo loven ut da. Han er ute og freser rundt. Og så fniser han noe veldig av disse her lærerne sine. Så jeg vet ikke om han begynner å bli litt sånn småforelsket, men det kan virke sånn. Og det er jo... det er jo i hvert fall suspekt. Så det... Så for å øve bøyknærne, så skal vi kjøre litt slalom her. Se på det knearbeidet der. Helt perfekt. Har du ikke fart, eller? Ja. Kom igjen! Og så må du bøye knærne for å få mer fart. Åja, ikke sant? Ja. Men jeg vet ikke om mer fart. Fordi at når man faller på kunstløp, ja, så er det vondt å falle på knær, mm, og albuer og rumpa. Ok, det er de som har. Ja, det er vondt. Så da må vi dette litt på hofta. Eller litt av siden. Ok. Ja. Ja. Og så bare legger vi sånn. Skal jeg prøve med det? Gjør det. Nå har jeg spart først da. Å, far! Ok. Sånn du skjønner, så går det ikke så veldig bra. Jeg må nok jobbe en del med, men det har jeg jo denne pausen til. Så kommer vi tilbake med mer i Vegard Danseristad. Del 2! Ja, vi kom. Vi kommer som sagt med mer i del 2.
Vi skal få se hvordan det går med Vegards isdansopptreden litt senere. Men nå skal vi få besøk av jenta som var med på å samle 1,4 millioner TV-seere foran skjermen i Ingen grenser. Ta godt imot Ingvild Vadla! Det er en ære å ha deg her. Jo, takk. Du var på tur i 30 dager, 300 kilometer i beinhardt terreng. Hvordan var det på tur? Det var helt, helt fantastisk. Jeg tror ikke det kan egentlig beskrives. Det var tøft, og det var vanvittig løye, og det var helt konge. Og ja, sitte hjemme med så mye minner og glede og opplevelser. Vi skal se et klipp fra serien. Er det pakkeslet vårt? Hvilken vending er dette her da? Nummer to. Med de kjempesvære sekka. Du sparer ikke på kroppen akkurat da? Nei, men det sparer turer opp og ned. Jeg synes det er bedre å bære tungt enn å gå opp og ned. Det er kanskje ikke så mange som kan bære i dag? Det er bare meg. Det er bare alt faller på deg? Ja. Hva synes du om det da? Jeg vet ikke. Altså, jeg tenker jeg har to friske ben og en friske kropp, og det er det minste jeg kan gjøre opp her. Det er ikke noe rart du klarer de tingene du klarer med den holdningen der. Ja, det er helt utrolig å se innstillingen din, og det er det gjennom hele serien. Du er positiv og står på. Hva tenker du når du ser tilbake på det? Jeg tenker at det i og med at jeg er så frisk, så jeg, altså jeg mangler kun en halv hånd. Det er alt jeg mangler. Jeg har to friske bein, jeg har en frisk rygg. Jeg skal bare mangle at jeg bidrar. Jeg synes det var en glede å få lov til å stå til å hjelpe og få vennene mine fram. Hvordan er det å hele tiden skulle jobbe i et team? Det er utrolig tøft å alltid må jobbe i et team. Du må hele veien sette deg selv til sies og alltid tenke på alle andre. Du kan ikke gå et minutt uten å tenke, altså du kan ikke gå et minutt og bare tenke, nå skal jeg gå for meg selv, tenke på mine egne behov og sånt. Det går ikke, fordi da er det alltid en som ikke kommer og går. Men du ble så vant med det da. Det ble jo en livsstil. Det er så tett miljø, og så er du så vekk fra samfunnet, og det var bare sånn det var. Og så, når dere kom til toppen av Snøhetta, kan du beskrive hvordan det var? Det var helt fantastisk. Det var en sinnssykt stor lettelse. Og det var en glede. Og det var helt surrealistisk å se på den gjengen som hadde kommet seg opp på den steinhaugen der. Altså. Det var helt utrolig. Helt magisk. Hva var det første du ville gjøre når du kom hjem? Det første jeg ville gjøre da, det var å ta en dusj, egentlig. Og legge meg i en myk og deilig stor seng med masse dyner og putter. Og så ville jeg drikke en smoothie. Det var det jeg hadde lyst til. Ingen grenser har jo vært en fantastisk suksess. Har du fulgt med på serien? Ja, det har jeg. Hver episode. Hva har responsen vært? Bare positivt. Folk synes det er helt fantastisk å se på. Og jeg får så mye positive tilbakemeldinger av folk som har lært å se ting på andre måter og synes det er så stort da, å få være med oss i vårt eventyr. Vegard, du har jo noe du lurer litt på. Ja, i motsetning til meg så virker jo du som en fantastisk dyktig og utrolig engasjert friluftsperson. Og jeg er veldig fascinert, men jeg er litt nysgjerrig på hvor mye du er friluftsperson, holdt jeg på å si. Så jeg har laget et dilemma. Er du klar? Ja. Det går sånn som dette. Ville du gått Canada på tvers, spist bare real turmat som du måtte tilsette vann hele turen? Eller vil du bodd gratis i 3 uker på et Hilton-hotell rett ved Spanias fineste sandstrand med all mat og drikke inkludert? Wow. Hva skal vi velge? Nei, altså, jeg må ta det første alternativet, altså. Ja, du vil ja, det. Canada. Jeg tror ikke jeg ville gjort det. Nei. Spesielt interessert det.
Hva vil du valgt da, Kristine? Nei, det er jo ikke så veldig vanskelig. Vi har jo valgt den sydenturen. Men så er jo vi på Lillehammer hele året. Ja. Og det er jo litt ekstra kaldt her. Det er det. Men hva er det du, hva er det du vil gjøre fremover? Fremover? Så da vil jeg bli ferdig med å studere da. Og få min jobb, som alle har lyst til. Så jeg har veldig lyst til å leve av friluftslivet. Og det å være ute. Og hele veien være i aktivitet og bidra litt på den fronten. Du skal sitte videre her hos oss, Ingvild. Men nå skal vi se resten av hvordan det gikk med Vegard når han var ute og testet i stans. Ja, nå skal vi få inn vår neste gjest. Han knuste motstanderen sine i ungdoms-OL-sprinten, og han er omtalt som Norges nye Petter Northug. Ta godt imot Andreas Molden! År gammel, og du går på NTG. Og her har du med deg gullmedaljen. Ja. Du må fortelle hvordan det var å vinne gull. Nei, det tror jeg ikke går an å beskrive som ord. Det er helt ubeskrivelig. Det var en betryggende følelse for meg å gå over streken først. Men det er ekte gull, eller? Ja, medaljen er i hvert fall tung. Ja. Fortell litt om løpet. Du vant jo. Var det lett? Nei, det var overhovedet ikke lett. Men jeg kjente allerede tidlig på morgenen at beina var pigg, for vi gikk sent på kvelden. Det var et kveldsrenn, så det gikk med en tur midt ut på dagen. Bare å koble helt av og slappe av. Jeg kjente allerede da at beina var gode. Og da var det bare en... Og etter jeg kom, passerte målstreken etter prologen, så... var det veldig betryggende for min egen del, og da var det bare å kjøre på. Ja, det gikk jo strak av vegen. Ja, det gjorde det. Det gikk veldig bra, så det var moro. Vegard, du ser som du lurer på noe. Ja, jeg er ganske nysgjerrig på en ting, og det er litt flaut å lure på det, men jeg vet egentlig ikke helt hva en sprint er. Nei, det egentlig er den som en... Det er et vanlig skirenn. Du... Du kan gå maks 4 løp. Det er, først så er det individuelt start som du går, da gikk vi 1 kilometer. De 30 beste går derfra videre til noe som heter kvartfinale. Og derfra blir det utslagsrunder som de 2 beste fra 5 kvartfinale hit.
går til semifinaler, og så de tre beste fra de to semifinaler går til finale. Ja, ok. Ja, ikke sant. Ja, for jeg blir litt sånn forvirret når du sier sprint, fordi at jeg tenker jo at det er som 100-meteren på skolen, bare på ski, men det er kanskje litt lengre enn det da. Nei, vi går alt fra 1 kilometer til 1700 meter. Så ja, det er hardt. Det er helt sikkert det er den hardeste grenen jeg går, i hvert fall. Ja, men da har du fått forklaringen din, ja, Vegard. Jeg skjønte jo plutselig hva samtalen handlet om. Så da er du med i samtalen. følger du med på langrenn, Ingevild? Dessverre så gjør jeg ikke det. Jeg er ikke så store vintermenneske. Hva er det du er mest glad i da? Jeg er mest glad i fjellskoene mine og sekken. Det er jo vanskelig for oss å forestille oss hvor stort ungdoms-OL var. Men det er altså 15 000 mennesker på åpningsshowet. Kan du fortelle hvor stort var det? Kan du beskrive det? Nei, det, som du sa, det var 15 000-20 000 på selv åpningsseremonien. Jeg hadde aldri forestilt meg at det skulle være så mange. Det var opplegg rundt. Det var på så internasjonalt toppnivå som du ikke kan forestille deg. Det var akkurat som det som skal skje i Sochi. Det var på en måte en generalprøve. Det var strengt som bare det. Det var rutinesjekk. Du måtte gjennom sikkerhetskontroller hver dag. Dopingkontroller var det massevis av. Så det, sånn helhetlig så var det veldig, veldig lærerikt for min videre satsing. Du vant Terratalent i 2011. Da vant du 10 000 kroner og en treningsøkt med Petter Northug. Og da har vi vært inne på bloggen din og kikket litt. For da har du nemlig skrevet på bloggen etter denne treningsøkta. Etter økta kjørte vi ned. Fysioterapeut Hansen var sjåfør og Petter på sin høyre side. På veien ned så vi en del damer, og hvem andre enn Petter Northug så seg vel nøye om. Ble både stopp og ned med vinduet. For en kongeperson. Stemmer. Jeg selv så for meg at han var en helt annen person enn han var. For helt ærlig så hilste han ikke på meg første kvelden. Så han var veldig beskjeden. Men det, da vi først begynte å snakke, så var det en veldig bra person. Så de som ser han i media, de har egentlig ikke sett hvordan han egentlig er. Men han var interessert i damer, ja. Men du mener at han var beskjeden og ikke overlegen? Ja, det er kanskje det at han var beskjeden kan forestille at han er overlegen. Da. Men det, når du først får snakke om henne, så gikk det på skinner alt sammen. Så det var veldig lærerikt. Det var en bra gjeng, det landslaget der, for det var hele landslaget. Har du fulgt med på Ingen Grenser? Jeg har sett på hver episode, og jeg er mektig imponert. Den prestasjonen jeg gjorde kan ikke måle seg med det de driver med. Det satt med gåshud. Det var helt, helt rått å se på. Fantastisk. Dere skal være med i baren litt senere, men snart skal vi få se fjerde episode av serien. Det er tid for fjerde episode av Farlige Kopper. Magnus, Ulrik og Runa er endelig på lag, og sammen skal de kjempe for å få tilbake byen sin. Det blir nok ikke så lett som de hadde sett for seg, men det er jo typisk med koppedramer. Det er jo alltid litt komplisert. De tre vennene Runa, Ulrik og Magnus merker at ikke alt er som det pleier å være i Lillehammer. Pensumlisten blir lengre, og det innføres straff for de som ikke møter opp til forelesning. Selv om kritikken mot Magnus har vært stor i det han har presentert en konspirasjonsteori, møter han allikevel Chartersvein i en tung hasjrus, og får ny giv i kampen mot makten. Helt siden rektoren og mediehjelperen hennes begynte på det her syke plottet om å gjøre høyskolen til universitet, så har de jo kommunisert på gamle måten, nemlig gjennom pappkopper. Altså, jeg kan ikke skjønne at dere ikke har sett det her før nå, men jeg er rimelig sikker på at høyskolen ikke kan stå bak det her alene. Så hvis jeg knytter sammen trådene her, så er jeg rimelig sikker på at den som står bak ikke kan være noen andre enn...
Jahn Teigen, ja. Ja, altså mil etter mil kan det bli hil etter hil etter hil, ikke sant? Han har hverken kreativitet eller muskler for han skal kult å være med på det her. Ja, du har jo rett til det. Men uansett, vi er på disse koppene, så skal vi greie å koble oss på nettverket, og på den måten ta den på fersken. Ok, her har vi rektors kontor. Mens jeg kobler koppen på nettverket, tar dere og strammer tråden, så vi får god dekning. Velkommen til en kopp som ikke er i bruk. Sett meg ned, din koppemisbruker! Og nå skal du få møte på Olga på 92 år. Fortsatt kjøre traktor. Det her er jo håpløst, da. Ja, kanskje jeg bør spørre Chartersvein om mer hjelp? Nå har vi prøvd alle koppene, og ingen ser det å funke. Nå har vi prøvd alt utenom. Nei, glem det. Ja, hva er det vi ikke har prøvd? Nei, altså, agenten har en kopp, og den må jo funke. Men hvordan skal vi få tak i den? Ok, det her er kanskje litt drøyt. Men kom du jo seks med agenten, Aruna? Seks med agenten? Seks med agenten? Altså, alle menn sovner jo etter sex. Det er jo bare å ta koppen og liste seg ut. Nei, jeg vet ikke helt, altså. Bonner Sten er liksom ikke helt meg. Du blir bare nødt til å gjennomføre det her, altså, Runa. Ok, Runa. Her har du kondom og glidemiddel. Lykke til. Vær så still, da. Gjerne for Lillehammer her. Her får du jo både i pose og sekk. Du får tilfredsstillelse, og vi redder Lillehammer. Hvis det er noe problem, så ligger det i buskene og følger med, da. Nå skylder en jævla stor tjeneste, gutter! Hey, I'm here to clean your pipes. Of course, come in. Jeg skal ikke ha noe her som... Hva faen er du driver med? Vi to, det her går ikke. Vi er meningen at vi skal være bittre fiender. Ja, men det er den spenningen jeg er ute etter. Du er så stor og sterk. Ja, du har jo Lillehammer svar på James Bond. Ja, jeg skjønner at du synes jeg er attraktiv. Du er jo trolig dere selv. Men nei, rektor ville drept meg. Hei, hvordan kan jeg si nei til dette? Kom hit, din skittende pike! Fjeset ditt lukter som samkvem og skam. Samkvem og skam, det vet jeg alt om. Men nok om det. Hva vil skje med Runa nå? Følg med i femte episode av Farlige kopper. Det skal i hvert fall jeg gjøre. Det er nok en gang tid for bar. Hjertelig velkommen, Ingvild og Andreas. Takk. Utrolig hyggelig at dere har lyst til å være med. I går så skjedde noe helt spesielt i Sprett i koppen sin historie. Marius fra Team I klarte 13, som er over dobbelt så mye som nummer 2. Jeg lurte veldig på hvordan teknikken hans var. Hva er suksessfaktoren? Vi skal ta en liten analyse og sjekke hva var det som gjorde at han skårte så høyt. Ja, vi kan ta en titt her. Dette er både Are og Marius som står her.
Og hvis vi stopper filmen her, så kan vi se at vinkelen på lillefingeren og knekken på pekefingeren er avgjørende for korkens hastighet i sprettvinkelen. Ja, vi ser også åpenbart den korresponderende korkene, som tidligere er spilt som står relativt i det dupliserte stjernebildet i bakgrunnen. Vi ser også venstrehåndsarbeidet, og det er liksom viktig for stemgraden i bordplata. Det fører til denne ligningen, som bunner ut i X-faktoren, og det er det som er nøkkelen for å spille dette spillet. Så nå vet dere jo egentlig hva vi skal gjøre. Ja. No. André, har du en plan? Har du en taktikk? Nei, det blir jo som du sier. Det ser jo langt det holder. Ja. Hvor mange tror du får det? Jeg vet ikke. Vi får se. Ja. Finne X-faktoren først. Ja. Reglene de er enkle. Dere skal kun sprette en gang i bordplaten, for så å treffe opp i skålene. Dere har totalt 30 sekunder på dere, og det er antallet korker i skålen ved slutten som teller. Vi skal spille sprett i koppen. Konkurransen, den starter nå. Ja. Andreas har 1, og det har Ingvild også når det har gått 7 sekunder. Ser ut som begge har funnet teknikken. 4-1 nå. Skal vi se om vi klarer noe flere. Der klarer Ingvild en til. Ikke mange sekunder igjen nå. Det ser ut som Andreas kommer til å stikke av med den høyeste scoren. Og helt på tampen så klarer Ingvild en til, og det gjør Andreas også. Da går det over. Skal vi telle opp? Ja, ja. Tar Ingvild først. 3 ble det på deg. Absolutt ikke dårligst. Cirka midt på. Og hvis jeg kan melde deg scoren din. 3 på Ingvild. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7 på Andreas. Hva synes du om motstanderen dins prestasjon? Nei, det tror jeg er like vanskelig for meg som for hun, så det tror jeg går på flaks. Og hva synes du, Ingvild? Nei, jeg tror han fant formelen her, altså. Ja. Det må jeg si. Skal vi se. 7 poeng til deg. Mine damer og herrer, Ingvild Vadla og Andreas. Nå falt det ut. Molden heter det selvfølgelig. Vi nærmer oss slutten, og Vegard, er du klar, eller? Ja, jeg er straks klar, skal vi se. I morgen får vi besøk av dama som spiller hovedrollen i den norske filmen Tale. Silje Reinamo kommer til oss. Vi får også besøk av spellemannsvinner Envy, og de skal spille den fantastiske låta Go Loud. Husk at både Envy og Monté spiller på bingoen i morgen. Ha det bra så lenge! Ha det! Hallo! Utrolig gøy, bra innsats. Programmet presenteres av Mjøsbok, studentsamskipnaden i Oppland, og Triple M, levende bilder.